Så du mener at du har undersøkt grundig nå at ikke jeg har forsikring på bilen? Ja, du da. Det var, sånn, var det ikke det du sa til meg her i stad? At du har sjekket grundig da. At jeg ikke har forsikring på bilen. Det er sånn motorvognregisteret som vi forholder oss til sier klart og tydelig at bilen er begjært avregistrert, for du kjører rundt uten forsikring. Som for øvrig er et straffbart forhold som du kan anmeldes for etter bilansvarsloven. Så er det helt riktig. Kan ikke du være så snill og gjøre det? Jeg er så snill at jeg skal la være å anmelde ja, deg for dette her. Og vet du hvorfor du er så snill at du bare tar skiltene? For du vet at der ryker julegavene til ungene mine. Og så vet du også da, at da kan ikke jeg anmelde deg for at, hva du har anmeldt meg for. Derfor. Fy faen. Jeg tror det er 1. juni. Nei, det er ferdig. Nei, jeg får tilbake, ja. Ja, for at det er tilbake da, med 1 styrbake. Ja, fy faen. Hva er det du sa? Tjeneste nummeret dette var? Kan du gjøre det på samme måte som du ville vise meg førekortet? Ja. Du får ikke ta i det. Men du, det er vesentlig forskjell der, vet du, for at... Ja, det ringer Bjørn. Faen, heller, altså. Velkommen til Orkdal. Det er Orkanger. Orkanger, ja det er det. Å gud, hvor er jeg angre? Fy faen. Forbannende frekke jævla. Tor, vi må jo ha en plass over natt. De får skaffe oss et hotellrom. De får skaffe oss et hotellrom. Det skulle bete de med en gang.